Hei, Ingrid! Hei! Hvordan går det med Heidi? Så fint med Heidi. Fremover hver eneste dag. Yes, helt utrolig så koselig. Hvordan går det der med til å gå, eller? Nei, gå, nei. Nei. Ikke? Nei. Hvordan gikk det? Det var 10 måneder, det er helt sikkert. Ikke sant du gjorde det, Georg? Ja, du gjorde det. Det går og går, du. Ja, det går og går. Har hun begynt å spise noe da? Ja, hun spiser masse. Hun får jo flaske da. Hva flaske? Det er jo ikke å spise det egentlig. Driver hun ikke, vil hun ikke knaske på et eller annet? Liksom, liksom. Georg, han spiser alt mamma gjør, Anna. Ja, ikke sant du gjør det, Georg? Du er så flink å spise. Du er så flink å spise. Han spiser og spiser. Har hun begynt å snakke da? Snakke, nei. Hun er 10 måneder gammel, hun snakker jo ikke enda. Ikke? Georg, han snakker og snakker da. Georg, ikke sant du snakker? Ikke sant du snakker? Si hei til damen da. Si hei til damen. Si hei til damen. Ja, det... Der kan du se, han snakker. Du, han snakker jo ikke, Grete. Alvorlig talt da. Georg snakker, og jeg skjønner akkurat hva han sier. Vi har kjempefin kommunikasjon. Så... Ikke sånn, Grete da. Du ønsker deg virkelig barn, du gjør du ikke det? Nei, det gjør jeg aldeles ikke. Ikke mer enn deg i hvert fall. Uff, oh meg. Det er synd på damen, Heidi. Ja, det er synd på damen. Er du sulten? Skal vi spise litt? Ja, takk, mamma skal spise litt. Sjuke kjæringer.